hvor vi tar hele talen på dansk. Så har vi en med oversettelse der nede i hjørnet for nordmenn som blir oversatt fra dansk. Kunne vært kjekt. Ja, men god dag, god morgen, vær hilset, venner av Jesus. Det er veldig godt å være her sammen med dere. Og det er imponerende at så mange har kommet opp denne morgenstunden. Og vi hadde en veldig tur gjest i går. Vi trodde nesten aldri at vi skulle komme frem, men jeg tror vi kanskje tok en litt gal tur. Men jeg syntes mest synd på Liss og Merete, for de ringte frem til meg når de var i Hirtshals, strandet der etter en bilulykke, og ble forsinket og måtte ta en senere ferge. Og den gikk ikke før klokken 10 på kvelden, og de var i Larvik klokken 2. Og vi var midt inne i denne skogsturen vår, og vi tenkte de kommer aldri til å finne frem. Vi hadde kjempeproblemer med fullt internett og alle fasiliteter, og selv da gikk det som det gikk, men vi kom frem. Så vi ba veldig for Merete og Lise, og kona mi sendte en SMS, tror jeg, sånn i 12-tida i går, og vi var veldig spente på hvordan det gikk med de, altså. Fordi, du vet, det norske skogsterrenget er ikke det samme som det danske skogsterrenget. Det kan jeg love dere. Det er veldig, veldig annerledes. Ja. Her, ja, så. Og så Ida Mores, vi var veldig spent på det. Så kikket jeg ut av vinduet, og hvem ser jeg der? Merete morgenfrisk og alt her. Så da har dere kjørt tidlig da, eller dere har kjørt med en gang. Ja. Så det var godt å se at dere kom vel frem, det må jeg virkelig si. I går var det forresten en veldig minnerik dag i denne verden, spesielt i mitt liv. Hva var det som skjedde i går som var så spesielt? Er det noen som vet noe av verdens historie? I går, hvilken dato var det i går? 4. juli, er det noe som klinger i ørene når dere hører 4. juli? Ja, det var egentlig det at i går hadde meg og kona 8 år siden vi ble sammen. Og det var på den 4. juli. Og det andre interessante er det at det er min kones fødselsdag også. Også Amerikas grunnlovsdag, selvfølgelig. Men det viktigere var jo at det var vår 8-årsdag. For da bestemte vi oss nemlig for å bli sammen. Og det var også litt spesielt. Det var på Fredheim. Og ingen i denne verden visste jo at vi hadde blitt sammen på det tidspunkt. Det var den største hemmelighet. Og vi var på Fredheim begge to da. Jeg var på besøk der. Og så hadde vi en fest på Fredheim akkurat den kvelden. Og det merkelige, det var det at da gikk det plutselig ut et ord på festen der blant disse arbeiderne at hvis du kunne velge hvilket etternavn ville du ha, var spørsmålet. Og min kone fikk det spørsmålet der. Så sa hun like godt, jeg kunne godt tenke å hete Jørgensen. Og da var det ingen som forstod et eneste ord, selvfølgelig. Jeg forstod det, selvfølgelig. Og så etterpå så ble det avslørt, og det var jo en veldig, veldig avsløring da. Det var jo noe som ingen hadde forventet, selvfølgelig. Kun himmelen. I går var en spesiell minnedag, det er helt sikkert, ja. I dag så har jeg valgt tema, for jeg ble presset når de ringer til meg og sier, ja, men du må gi et tema. Og så må jeg sitte i tenkeboksen noen minutter, og så kommer temaet. Men temaet kom først etter jeg snakket med Klaus på telefonen, for vi snakket litt om Babylon. Og da tenkte jeg, det kunne jo være et tema her. For jeg har liksom ikke presentert dette for et større publikum før. Og det handler om Babylon. For Babylon er jo et veldig viktig konsept for oss i dag. Og det er veldig vanskelig å definere Babylon. En ting er greit, det er jo det at i det gamle testamentet så hadde vi Babylon, og så hadde vi Jerusalem. Og vi forstår de to byene som de to viktigste åndelige byer i det gamle testamentet. Det er de to viktigste åndelige byer i hele bibelhistorien på mange måter. Jerusalem og Babylon. Og i det gamle testamentet så er det to bokstavlige byer. Den ene er der i Palestina, den andre med den persiske gulv. Og den gang i det gamle testamentet så var det bokstavlige byer. Det var bokstavlige tilbedere som bodde i disse byene. Og de tilba den guden de trodde var den sanne gud, etter deres tradisjoner.
Bibelen forteller oss at i Jerusalem så tilba de Gud på den riktige måten. Mens i Babylon så tilba de Gud på den gale måten, på den frafallende måten. Hvor man har blandet sammen en masse trosetpunkter, og så har man noen løgner innimellom. Og så lager man en stor rett ut av det, og derfor blir den retten veldig giftig. Mens i Jerusalem så var blandingen helt ren og fin. Det var kosher, halal, reneste du kunne få. Reneste og mest bibelske måten å tilbe Gud på. Og da sier det seg selv, hvis vi overfører de to begrepene, Jerusalem og Babylon, til det nytestamentets tid, til vår tid, så spør vi oss, ja, men er de fortsatt bokstavlige, eller har de blitt åndelige i den prosessen fra å gå fra det gamle testamentet til det nye testamentet? Og da sier de typologiske lovene, typologien forteller oss at Jerusalem og Babylon, som var bokstavlige i det gamle testamentet, de blir åndelige i det nye testamentet. For steder, institusjoner, personer, etc. Når det går fra det gamle testamentet til det nye testamentet, så blir det åndelig, så blir det verdensvid, og så blir det en kamp mellom godt og ondt i denne striden. Mens i det gamle testamentet, der er de bokstavlige makter, disse to. Det er veldig galt, det er veldig enkelt å gå galt i dette spørsmålet. Og det så jeg virkelig når jeg var over på Andrews og studerte for noen år siden. Da møtte jeg en konferanseformann. Og vi ble gode venner. Vi satt og pratet, og jeg ville ikke si hvor han kommer fra i denne verden. Han kunne komme fra 219 forskjellige land, så det er mange muligheter. Så sier han til meg, vet du, Kenneth, vi behøver jo ikke å gå til de andre kirkesamfunnene og kalle de ut fra de forskjellige menighetene der, fra metodister og baptister og pinsevenner og lutheraner. For de har Jesus i de menighetene. Vi behøver ikke å kalle ut. Vi skal bare kalle ut de kirkefremmede fra deres stuer og fra deres... Det er de vi skal jobbe med. Har dere hørt det? Har dere hørt noen har sagt det? Er det adventisme det? Nei. Det er så langt adventisme som kan komme. Og det er så mange som er blinde. Forleden så var det et stort møte i Skandinavia. Jeg vil ikke si når, og jeg vil ikke si hvor. Men der presenterte presentatøren denne ideen om at Babylon, jo, det er noe som er hele verden som er imot Gud. Og det er enkelt for oss også å bli Babylon. En ny utspekulert måte å fjerne den historiske sannheten som har gitt dette folket seier etter seier opp gjennom tidene. Og vi er ved å ødelegge oss selv med disse falske definisjonene på det som er det vesentligste for oss som et folk, som er de tre englers budskap. Og jeg er ikke redd for at noen kaller meg for fanatiker på det punktet. Hvis noen vil kalle meg for fanatiker fordi at jeg er så veldig intenst opptatt av de tre englers budskap, så får de lov til å kalle meg en fanatiker. Er det noen av dere som har problemer med å bli kalt en fanatiker for å være glad i de tre englers budskap? Nei. Nei. Og vi lever for å forvalte de tre englers budskap. Og vi skal leve etter de tre englers budskap. Og vi skal forsvare de tre englers budskap når de blir utsatt for vandalisme. Det er vår plikt. Og spesielt jo mer utdannelse du har, jo større din plikt til å irettesette de som vandaliserer det helligste alle hellige budskaper i denne tid, de tre englers budskap. Så mitt spørsmål, hva er den sanne definisjonen på Babylon? Hvordan vite det? Og har studert litt grann kirkehistorie, og det er ufattelig interessant å lese vår historie. For da ser vi at det skjedde noe historisk. Hvis du er en dyktig historie, så må du være sensitiv, følsom for sannhet. Selv om sannheten måtte gå deg imot. For i Bibelen så ser vi at det er ikke sminket på det som står der. Det er sannheten som blir presentert. Og David, synes du han blir glorifisert, og en som
Syns du det? Nei. Når vi tenker på fremmede religioner og en helt som David, kan du være sikker på at de skriftene. Hvorfor skal vi drive og pynte på adventisthistorien? Bare for at vi føler bedre. Ellen May kunne tale så høyt at de kunne høre henne. Jeg tror det var på 1 kilometers avstand eller noe sånt. Noe. Og hun satte rekord med, det var 20-30 tusen mennesker, visst nok ved en anledning, som hørte noe talt. Hun var spesialist i å bruke magen, i å få kraft i ordet. Så, jeg har nesten glemt hvor jeg var henne. Er det noe? Det siste jeg sa, kan vi ta rewind på den opptaket? Vi var jo, det var det med det som var 60-årsjubileum, 30-årsjubileum for danskene her. 60-årsjubileum i år. For det skjedde nemlig noe i 1957, eller 1957, eller 1957, som de sier i Danmark. Da skjedde det noe stort noe. Og det var noe som skjedde i kampen mellom godt og ondt. For det har vært tre kriser i blant adventfolket i dets historie, fra 1844 opp til vår tid. Nå er jo den fjerde krisen på gang da, som noen av dere har sikkert fått med dere. Men den første, det var 1888. Det var en forferdelig krise. Den andre krisen, det var Questions on Doctrine. 1957. Det var Questions on Doctrine. Den tredje krisen, det var Desmond Ford. I 1980, cirka. Og den siste krisen vi har nå, det er denne debatten vi har om vi skal følge GC Session eller ikke følge GC Session 2015. Det er fire store, store rystningene i vårt samfunn. Og i 1957, når Questions on Doctrine ble gitt ut, så var det et signal til hele den protestantiske verden om at vi syvendedagsadventister, vi har pusset litt på vår tro og lære, slik at den skal passe litt bedre inn i den store og hele protestantiske krets. Og årene før 1957, så var det en flørt mellom evangelikale ledere og ledere i syvendedagsadventistmenigheten. For en som heter Walter Martin og Donald Barnhouse, de var noen av de fremste evangeliske ledere i Amerika på dette tidspunkt. De hadde et blad som hette Eternity, og med flere hundre tusen abonnementer. Ja, det er ikke sunt å bo for lenge i utlandet. Abonnementer, ja. Og veldig, veldig såkalt kjernesunne, evangeliske, konservative kristne. En dag så begynte de å lese litt i adventistlitteratur. Det var kanskje en tilfeldighet som lå bak det. Hvem vet? Jeg vet ikke om vår Herre hadde en hånd i det. Men de begynte å lese adventistlitteratur, sånn på 50-tallet. Og så ble de helt overrasket. For syvendedagsadventistene helt opp til 1957 ble klassifisert som en kult, som en sekt, sammen med Jehovas vitner og mormonere. Og vi var veldig annerledes, og folk så ned på oss på grunn av at vi var legalistiske kristne som ikke trodde på nåden. Og vi hadde alt for mye med det gamle testamentet, og så hadde vi sabbaten, og så trodde vi ikke på evig pine. Nei, vet du hva, dette her holder ikke. Dette er en del av Jehovas vitner og mormonerne. Og så begynte disse evangelikale lederne, og så begynte de å studere adventismen og lese, og så fant de ut at wow,
kristne, disse her syvendedagsadventistene. Det var akkurat samme som oppe i Molde. Vi hadde en virksomhet i Molde rådhus, og noen var med på den, noen var her. Noen var her, og så var det en som het, en som kom der og var fra pinsemenigheten. Det begynner å hjelpe litt nå, merker jeg. Ja, en fra pinsemenigheten som kom der, og så sa han til, så skjønte han at det var adventistene som holdt disse møtene. Og så gikk han til sin pastor, og så sa pastoren til han, jo, det er adventistene dette her, og de tror ikke på nåden. Det var den kommentaren han fikk. Adventistene tror ikke på nåden. Det er det inntrykket folk har av oss. Fullstendig feilslått. Og disse evangelikale lederne, Donald Barnhaus og Walter Martin, de gjorde et grundig studium av adventismen, leste vår litteratur, Ellen White, og de konkluderte med at dette er jo god gammeldags kristendom. Fantastisk fint. Det er noen få ting som ikke vi er helt fornøyde med, selvfølgelig. Men det er, stort sett så er det god kristendom. Og når disse her folka i generalkonferansen vår fikk høre om at de evangelikale hadde antatt oss som kristelige, så fikk de altså blod på tann. Og da skulle det utføres. Det som måtte gjøres, det skulle gjøres nå. Vi må smi mens hjernen er varmt, og så grupper de seg sammen, og det var en hemmelig, altså dette her var SDA-konspirasjon deluxe, altså. For det var ikke noe man skrev vidt om. Dette skjedde bak lukkede dører, og hovedaktørene var Leroy Edwin Froom og Roy Allen Anderson. Og det var flere også, men de sto virkelig der, og så hadde de en generalkonferanseformann som hette Figur. Og de tenkte, nå må vi gjøre noe. Og så begynte de å skrive en bok som skulle komme til å hete Questions on Doctrine. Og den forkortes som QOD. Store bokstaver. Det er den der forkortelsen. Man har hatt seminarer om dette, man har hatt konferanser om det, og en god venn av meg, han har skrevet en PhD-doktorgrad om dette temaet. Og du kan tro at forskerne, de er opptatt av det, altså adventistforskerne, i denne boken som ble skrevet som en respons til de evangelikale kristne, Questions on Doctrine, gitt ut av Ministerial Association 1957 fra Washington, Maryland, tror jeg. Og den boken, den ble mottatt med stor glede blant disse evangelikale kristne. Donald Barnhaus og Walter Martin. Forresten så var Donald Barnhaus redaktøren for det bladet Eternity, som hadde flere hundre tusen abonnementer. Og når de gikk ut med sin nye idé om at adventismen er standard eller god kristendom, så mistet de utrolig mange av sine kunder i dette bladet. Folk protesterte, de ville ikke høre at adventistene var kommet inn i varmen nå. Men i alle fall, så blir denne boken gitt ut, og den blir sendt ut til en masse pastorer. Og i denne boken, den er veldig god, den er en av de, altså godt skrevet, jeg vil påstå at det er en av de beste troslærepunkter bøker vi har gitt ut. Og det var formidable Leroy Edwin Froom som stod bak den, og Roy Allen Anderson, det var dyktige folk. Men minus 6-7 små punkter som for verden var nesten uanselige, som betydde ufattelig lite. Et av de punktene var læren om Babylon. Selvfølgelig, som vi kunne forvente oss. For hvis vi hadde gått ut i Questions on Doctrine og sagt det som Ellen White skriver om Babylon, og sagt det som vi alle syvendedagsadventister sa om Babylon, helt opp til det punktet Questions on Doctrine ble gitt ut, da hadde jo ikke den evangeliske verden akseptert Questions on Doctrine. For en av grunnene til at ikke vi er akseptert som en sånn normal kristenhet, det er nettopp fordi at vi sier at de som vedvarer
med å holde søndag som hviledag, og de som fortsetter å hevde at de som ikke går fortapt, går til et evigvarende pinested som aldri skal opphøre. Disse to grupperingene der sier vi, det er det som er selve definisjonen på et babylonsk kirkesamfunn. Og når vi sier det, så er det klart så føler kristenheten seg truffet. De føler vi fordømmer det. Men vi må få med den lille nyansen her, og det er at det der er sanne og falske kristne i alle kirkesamfunn, også i syvende dags adventistmenigheten. Og de må også få med seg det punkt at det er mange flere sanne romersk-katolske kristne enn det er sanne syvende dags adventistkristne. Så de aller fleste sanne kristne, de er der ute i Babylon. Og det er det helt store poenget i adventismen. Og hvis ikke du får med deg det poenget, ja, så har du gått glipp av noe stort. Da må du begynne på Madsen-skolen, eller et eller annet sted må du begynne. For du skjønner ikke adventismen. Du skjønner ikke adventismen da. Vi er ikke ute etter å fordømme verden. Vi er ute etter å opphøye de lærepunkter som Gud har gitt sitt folk i denne verden, som hele kristenheten kunne tatt imot, men de sto imot. De ville ikke. Og det tenkte jeg, det er jo et fascinerende studie å finne ut av, hva var det vi skrev om denne saken i våre skriv og i våre kommentarer like før 1957? Og hva skrev vi like etter 1957? Hva skrev våre lærde teologer om Babylons identitet like før Questions on Doctrine? Og like etter Questions on Doctrine, altså årtiende etter. Så jeg tok en liten research på det dere, og jeg sjekket opp i alle de viktige bøker man kunne få tak i, og jeg startet i 1944 med kommentarene den gang, og så endte jeg opp med den siste kommentaren som var Mervyn Maxwells kommentar som heter God Cares 1 og 2, og dere har hørt om de. Og det er jo nummer 2 vi er interessert i med Johannes Åpenbaring. Så alle de viktige kommentarene og de skriv som har kommet fra generalkonferansen mellom 1944 og 1985 blir det vel noe i den duren. Så skulle vi se om det var et når de snakker om Babylons identitet. For du kjenner jo like godt som meg det Ellen White som går ut på at det er ingenting som er så viktig for oss å fokusere på i denne tid som nettopp budskap. Kjenner dere det sitatet? Ingenting må overskygge oppmerksomheten til de tre englers budskap. Det er derfor vi eksisterer som et kirkesamfunn. Hvis du legger ned de tre englers budskap, så legger du ned syvende dags adventismen. Og det kunne gå løst på de tre englers budskap og misforstå det og tviste noen viktige punkter, så må man reise seg opp og si, nok er nok. Altså man kan ja, jeg tør ikke si det her for tale, jeg er villig til å strekke meg så i min toleranse, og jeg er veldig tolerant med meg selv også, det kan jeg love dere. Grensen går altså med de tre englers budskap. Da går det. Der er det ikke noe som helst. Skal jeg gå over på den, kanskje? Ja. Så jeg skrev på dette her forskningsprosjektet mitt, som jeg for øvrig skrev for en som heter George Knight. Har dere hørt om George Knight? Jeg har jo lov til å si det. Jeg har jo ikke gjort noe galt. Jeg har jo kun forholdt meg til det som jeg oppfatter som historisk sannhet. Og så han strøyk meg ikke, så jeg gikk glatt gjennom. Og så hvis det hadde vært veldig galt det jeg hadde skrevet, så kunne jeg være sikker på at det ville blitt poengtert. Det ble ikke poengtert noe. Og Mervyn Maxwell, han leste over denne her artikkelen etterpå. Og han sa at, vet du noe, Jørgensen? Jeg trodde bare det var 6 punkter som var blitt forandret i Questions og Doctrine, men nå ser jeg at det er jo 7 punkter. Og det syvende, det er Babylon. En annen definisjon på Babylon. Og det er derfor vi i dag kan si, vi skal tenke på de kirkefremmede.
For de som går i menighetene, de har Jesus. Vi skal ikke komme oss og forstyrre de der. Det kan altså ikke bli verre. Det kan ikke bli verre. Det er grunnlag for å legge ned hele systemet vårt. Det er det. Så viktig er dette her. Altså, vi kan være baptister og holde sabbaten, og i hjertet vårt kan vi tro på Ellen White og lese henne, og vi kan faktisk leve hele vårt adventistliv i flere forskjellige menigheter. Det er stor toleranse i dag. Mange menigheter opererer med den toleransen at hvis du vil ha voksendåp, så kan du det, og hvis du vil ha barnedåp, så er det ok. Og noen steder så er det noen som holder sabbat, og de holder søndag. Begge dagene holder de, for å være helt sikre. Altså, toleransen og fleksibiliteten i den kristne religionen i dag, den er upåtagelig. Den har aldri vært så tolerant før. Hvis du er praktiserende homoseksuell, så er det også åpen. Det er ingen som helst korrektiver i systemet. Så hvem som helst kan bli medlem, uansett. Men Bibelen stiller jo noen krav. Hvis du er hektet på å dra til Las Vegas og gamble og bruke 100 000 på denne gamblingen, det er klart, det er vanskelig. Det er vanskelig å kombinere med den åndelige, smale veien. Og slik er det med så mange forskjellige praksiser i denne verden. Og hvis vi lider under en lidenskap, så velger vi ofte bare å leve det i det skjulte, for da blir vi ikke fordømt, fordi at vi vet med en gang vi står opp og står for dette her, ja, men så kommer fordømmelsen haglende noen steder. Sånn er det noen ganger hos oss. Men jeg vil nå si det at toleransen, den er så høy som den aldri har vært, og det er på godt og det er på vondt. Det neste sitatet som er veldig viktig i denne saken, det er det sitatet hvor Ellen White skriver følgende: vi har ingenting å frykte for fremtiden, med mindre vi glemmer hvordan Gud har ledet oss i fortiden. Ja, vi har ingenting å frykte for fremtiden. Og derfor må vi ta på oss litt sånn kritiske, historiske briller, og ikke bare legge oss flat og akseptere all verdens offisielle redegjørelser som blir gitt oss. Jeg er en syvende dags adventist på grunn av at jeg er veldig kritisk i min tenkning. Det er derfor jeg er en syvende dags adventist. Det er derfor jeg ble en syvende dags adventist. Og jeg tror mange som sitter her i forsamlingen her ble syvende dags adventist på grunn av at det der nettopp er kritiske. Jeg har valgt å ikke bli Jehovas vitne. Jeg har fått de besøkt og besøkt på grunn av at det er kritisk. Det er ting der som skurer så voldsomt. Og nå har jeg mormonerne på besøk. Og der er det også ting som skurer. Jeg kaller Mormons bok for Ringenes Herres versjon. Og det er der jeg står i dag. Det er en Ringenes Herres historie. For der er ting der som ikke er helt bra. Men veldig hyggelige mennesker, disse mormonerne. Jeg har virkelig stor sans for dem. Så disse to sitatene, vi har ingenting å frykte for fremtiden, og så det andre med at ingenting må overskygge vårt syn på de tre englers budskap. Det er bakgrunnen. Og når jeg da gikk gjennom disse forskjellige teologene våre og kommentarene, så fant jeg ut at de er veldig konsekvente. I 1931, i syvende dags adventistenes årsbok, så står det at hvis vi skal forandre vår tro og lære, så må det skje i en general conference in session. Det vil si en samlet generalkonferanse med representanter fra hele verdensfeltet, det som skjer en gang hvert femte år. Hvis vi, ingen kan gå inn på et kontor i generalkonferansen og omskrive vår tro og lære, det går ikke an. Det ville jo vært et anarki uten sidestykke hvis det gikk an. Så det går nok ikke an. Så Uriah Smith, som dere har hørt om, og noen av dere har veldig respekt for Uriah Smith, og det har jeg selv. Jeg slukte ham i begynnelsen. Det første året jeg ble kjent med adventbudskapet, så var det Uriah Smith, disse observasjonene av Daniel Oppenbaringen, og jeg leste sine, og det var fantastisk. Og Uriah Smith er fortsatt en fantastisk skribent. Og Ellen White anbefaler ham sterkt. Men du skal huske på at det er kommet mange inspirerte, gudfryktige adventistteologer etter Uriah Smith, som har gått over det han skrev og funnet feil med det han skrev. Og han hadde ikke alltid rett.
Han tok feil på noen punkter, og det skulle bare mangle. De har alle tatt feil på noen punkter. Hvis ikke du er paven da, for han er ufeilbar når han taler ex cathedra, du vet det. Det er et dogme i den katolske kirke, at når paven taler ex cathedra, så er han ufeilbar. Hans ord er ufeilbar. Så det er det eneste ufeilbare i denne verden, så det skal vi forholde oss til senere. Men i alle fall, Jeremiah Smith tok feil på noen punkter, men når det gjaldt definisjonen, men mye rett, og jeg har ingen problemer med å gi Jeremiah Smiths kommentar om Daniel åpenbaring til en som søker etter sannhet i andre kirkesamfunn, og heller ikke til noen adventister. Det er en bok som jeg virkelig syns reflekterer sannhet. Så den kan man bli en god kristen å lese. Den anbefaler jeg på det varmeste. Og allerede fra den tiden, den ble gitt ut i 1867, og så har den gått gjennom utallige revideringer og utallige opptrykk. Så den er vel den best solgte bibelkommentaren vi har i vårt samfunn, vil jeg tro. Jeremiah Smith sier klart ut at protestantismen er nå blitt en del av Babylon. Så han setter agendaen der. Og standard var blant pionerene at kristenheten fikk tilbud om å ta imot adventbudskapet, ta imot læren om sabbaten, læren om de dødes tilstand. Det fikk altså kristenheten tilbud om i de første årene etter skuffelsen i 1844. Og ingen så ut til å ta imot det. Så vi ble stående alene i verden med disse spesielle, unike trospunktene. Og i 1844 så presenterte millerittene denne ideen om at Jesus skulle komme igjen, basert på det historisistiske fortolkningsprinsippet. Og ingen kan jo si at Jesus skal komme igjen på en spesiell dag, og de tok av der. Jeg har fortsatt problemer med at denne gruppen sa at Jesus skulle komme igjen den 22. oktober. Men det som er interessant, det er det at det var noe guddommelig over hele den bevegelsen. Og et sted skriver Ellen White at hun holdt hånden over øynene til William Miller. Og da Gud ville at de skulle oppleve noe av det de opplevde. Han ville at de skulle bli ydmyke. Og etter 22. oktober 1844, så skal jeg fortelle deg, det mest ydmyke folket som fantes i hele verden, på overflaten av denne kloden, de fant du over i Amerika. Og det var disse her millerittene som hadde forventet at Jesus skulle komme igjen. Og så sto de tilbake der, og de var 100% sikre på at Bibelen sa at noe spesielt skulle skje i 22. oktober 1844. De var 100% sikre på det. Og jeg er også sikker på det når jeg leser Bibelen. At hvis, når du leser det som står i Daniel 8 og 9, kombinerer det sammen, så må det ha skjedd noe helt spesielt 1844. Og det, Jesus kom ikke igjen, og historiebøkene kaller dette for den store skuffelsen. Og ut av den store skuffelsen kom der kanskje 100.000 mennesker som var skuffet, men av de 100.000 mennesker så var der rundt 100. Vi vet ikke hvor mange av de, men rundt 100, kanskje 50, kanskje 150, kanskje 200, rundt 100 var i særdeleshet skuffet. For de ble hånet av den store gruppen på 99.000. For denne lille gruppen på 100 stykker, de ville ikke akseptere at ingenting skjedde 1844. De ville ikke akseptere det. For dem å akseptere at ingenting skjedde i 1844 ville si det samme som å fornekte det historisistiske fortolkningsprinsippet. Det ville si det samme som å fornekte protestantenes måte å lese det profetiske ord på. Og de kunne bare ikke fornekte dette. Og derfor ble de der, derfor ble de hånet av hele det religiøse amerikanske folket. De ble hånet fullstendig. Og det var det mest ydmyke folk i hele denne verden. Og dette folket her, hva ble det med dette folket? Jo, levningen sitter her, i denne forsamlingen. Og dette folket har spredt seg ut over hele verden, og driver i dag det nest største skolesystemet, visst nok i verden, private skolesystemet i verden, etter den katolske kirke. Driver den største private helsevirksomhet, etter den katolske kirke. Opererer i flest land i verden, som religion, kirkesamfunn, etter den katolske kirke.
Det er derfor jeg har kommet til konklusjonen, det er kun den katolske kirke og syvendedagsadventistene det står på. Og så har du et tredje alternativ, det er ateisme. Det er de tre alternativene vi sitter tilbake med. Jeg vet at det må høres grusomt for folk som ikke er initiert i adventismens budskap, det som jeg har sagt nå, så langt. Man tror at det er den mest arrogante personen i hele verden. Men jeg vil gjerne fortelle verden at det er ikke stolthet som driver meg til å si disse tingene. Det er sannheten som presser meg til å si dette mest upopulære du kan si fra en talerstol i dag. Men egentlig bryr jeg meg ikke. For det at hvis jeg bare kan forsvare de tre englers budskap, så har jeg et smil rundt munnen. Det er det Gud har kalt meg til. Det er det Gud har kalt meg til. Å forsvare, forvalte, eksportere, og så leve etter de tre englers budskap. Så må Gud hjelpe meg, for jeg har ikke kommet så veldig langt på den siste av de punktene, men det kommer. Så Jeremiah Smith sa, som alle adventistene hadde sagt opp til hans tid, og forbi hans tid, han sa, Babylon kjennetegnes på at man holder fast ved søndag som hviledag, og man tror på den udødelige sjel. De to trospunktene der, de er fundamentet for babylonsk religion. Og slik har det vært, og slik vil det alltid være. Så derfor, hvis din menighet tror på disse to 100% ubibelske trospunktene, og praktiserer disse trospunktene, så er din menighet en del av Babylon. Syvendedagsadventismen kan aldri bli Babylon, hvis så lenge de praktiserer sabbaten og ikke tror på sjelens udødelighet. Syvendedagsadventismen kan bli noe annet, som kanskje er like ille som Babylon, og vet du det? Vet du hvilken by det er? Laodikea! Gud har et navn, en by for vår tilstand. Du må ikke bruke Babylon. Hvorfor skal du forvrenge eller forvirre, formørke, ved å kalle syvendedagsadventisme Babylon? Når vi kan kalle det for Laodikea. Og vi er det eneste menigheten jeg vet om i denne verden som nesten slår oss på brystet og sier, vi er Laodikea. Til og med de mest liberale adventister, vi er Laodikea. Og de mest konservative, vi er Laodikea. Opp med hånda, vi er Laodikea, er vi ikke? Jo, vi er Laodikea. Hvorfor forvirre med å kalle det Babylon? Så det er mitt poeng her. Så alle disse her som kommer, Paul E. Quimby, han skrev en kommentar i 1946, og så skriver han der at Babylons fall, det har tatt plass, det finner sted i de tre årtidene, ti årene, mellom 1820 og 1850. Så da tenker han som så, ok, Babylon, det moderne Babylon, det er altså protestantismen har nå blitt en del av den store babylonske religion, fordi de har forkastet milleritbevegelsen. Det er hans tankegang. Protestantiske menigheter, de nektet og de feilet ved å ikke akseptere lyset William Miller hadde til dem. Edvard Heppenstall, gift med en Hilde, var det vel hun hette, kom fra Mandal. Er det noen Mandal? Der var noen mandalitter her. Heppenstall, dere har hørt Heppenstall. Bodde i Mandal, altså kona til Edvard Heppenstall. Og jeg kan bare opplyse at for noen få årtier tilbake, så var Edvard Heppenstall den mest innflytelsesrike teologen blant oss syvendedagsadventister. Han har vært inspirator for en herskare med litt mer progressivt tenkende adventisme. Så han har skrevet mange bøker om Jesus og har fokusert der, men en stor lærd, han var også en av de som underviste Desmond Ford. Og Desmond Ford selv hevdet at han fikk veldig mye fra Heppenstall. Heppenstall er død og begravet, men hans lære lever videre, spesielt i progressive kretser iblant oss. I 1949 så kom der ut en sabbatskolelekse, som der gjør hvert eneste år, som du vet. Og i den sabbatskoleleksen så gikk man gjennom Johannes' åpenbaring. Og der kom man jo inn på det med Babylon, og
det blir kalt for en variasjon av falske og frafallende religioner. Og så skriver denne sabbatskoleleksen at det, i nesten hver kirke i dag som kaller seg protestant, så er det babylonske elementer. Og så skriver denne sabbatskoleleksen videre at frafallet iblant protestantismen har enda ikke nådd sitt mål. Den avslutter med å snakke om sjelens udødelighet og søndagshelligholdelse som særtrekkene ved Babylon. Og så skriver denne, citerer Ellen White i denne sabbatskoleleksen, Babylons døtre må symboliseres med menighetene som holder fast ved hennes doktriner og tradisjoner. Altså døtrene, protestantene i denne verden. Så kommer vi til en som heter Edwin Thiele. Han skrev sin bok i 1949, og denne kommentaren over Johannes' åpenbaring, den er veldig rik på Ellen White-sitater. Han har masse Ellen White-sitater. Edwin Thiele er ikke noen hvem som helst iblant oss. Er det noen som har hørt om Edwin Thiele? Han er en tungvekter deluxe iblant oss. Og enhver ikke-adventist teolog i denne verden som har litt tyngde og forståelse for Gamle Testament og kronologi, de kjenner Edwin Thiele. Edwin Thiele er standard når det gjelder hebreernes kronologi. Han skrev en doktorgrad som beviste en ting som kristenheten hadde vært skjult for kristenheten. Det var et kronologiproblem i kongebøkene eller krønikerbøkene. Og Thiele, hans løste dette problemet og fikk sving på hele den bibelske kronologi. Han gjorde det. Og han har blitt priset av all verdens evangeliske teologer på grunn av det. Han var lærer på Andrews og skrev sin doktorgrad på Chicago University, tror jeg. Og han er en av de mest prisbelønte fra våre rekker. Hva skriver han om Babylon? Jo, han holder ikke så mye tilbake. Han lener seg veldig til Ellen White, og han er veldig tro til vår tradisjon. Og han skriver at Babylon kan ikke referere til den romersk-katolske kirke alene, skriver han. Og så skriver han også, men den representerer også statskirkene i Europa. Og det hadde nemlig Ellen White skrevet, at statskirkene i Europa, på grunn av at de koblet seg sammen med staten, kristendom og staten, ja, det er en forferdelig gifte. I verden i dag, når du ser all den religionsforfølgelse som finner sted, den er ofte årsak til at man har satt stat og kirke sammen. Religion og stat sammen. Se i de muslimske landene. Hvordan staten indirekte er med å promotere æresdrap og all verdens merkelige ting. Og i middelalderen så var det mer enn tusen år, så var stat og kirke knyttet sammen. Så hvis kirken hadde noen kritikere som snakket litt for mye sannhet, så kunne kirken bare kalle på politivesenet. Og så kunne kirken si til politivesenet i byen, ta det av den karen der, for han er plagsom for oss. Og så hadde de en sånn institusjon som het Inkvisisjonen, som tok seg av alle sånne ting. Og det var i religionens navn det skjedde. Så Ellen White sier at statskirken i Europa, de er en veldig tydelig del av det store babylonske systemet. Og så siterer han et sitat fra Ellen White. De fallende kirkesamfunn er Babylon. Babylon har promotert giftige doktriner, og vinen er en falsk vin. Denne vinen er laget av falske doktriner, slik som sjelens udødelighet, evig pine, den første dag i uken. Disse og lignende feil blir presentert for verden. Så kommer det neste, året etter, 1951. Og vi skal ikke fortsette, jeg skal ta det oppsummerende nå, for vi skal ikke gå inn på alle. Men George McCready Price, er det noen som har hørt det navnet? George McCready Price, en super syvende dags adventist,
Og han blir i dag av verdens kloke beskrevet som den moderne kreasjonismens far. Så når du møter på kreasjonister fra mange forskjellige kirkesamfunn, fra metodistene, fra baptistene, fra all verdens kirkesamfunn, så har du enkelte medlemmer som er veldig tro til Bibelen. Så når Bibelen sier at jorda, at det som er her i denne verden ble skapt i 6 dager, ja, men så tror de det. Og han som egentlig satte dette i system i moderne tid, det var George McCready Price, professor på Andrews, filosof, har skrevet mange bøker, ekspert på filosofi og geologi, men har skrevet også mye når det gjelder det profetiske ord. Han var krystallklar i denne saken, og støtter opp om Ellen White sitater 100%. Så er det en som heter Bunk, akkurat samme like før 1957, og så kommer det, jeg må fokusere på dette, for så kommer Roy Allen Anderson, og han skriver en kommentar på Johannes Åpenbaring, og han skriver rett ut i denne kommentaren at Babylon, jo, det har med sjelens udødelighet å gjøre, og det har med søndagshelligholdelse å gjøre. Og dette var altså året før, det var i 1953 han skriver dette. Og hans kommentar er, den er fortsatt til salg på revyen her, og så selger de Roy Allen Andersens kommentar. Men etter Questions on Doctrine-boken, så kommer Roy Allen Andersens bok ut igjen, ok? Men da i en redigert utgave, ok? Og kan du forestille deg hva som er redigert bort? Kan du forestille deg hva som er redigert bort fra Roy Allen Andersens bok? Den seksjonen som nevner at søndagshelligholdelse og sjelens udødelighet er babylonsk, den seksjonen er tatt bort. Slik at nå er det ingen sånn, nå skal ikke protestantene bli støtt av noe av det som skrives. Roy Allen, og han var jo sammen med Leroy Edwin Froome, hovedredaktøren for boken Questions on Doctrine. Så nå ser vi allerede bare rett etterpå, og samme år i 1957 så ble det gitt ut en, eller var det 1958, så ble det gitt ut en sabbatskolelekse, og da studerte man Johannes og Bang det kvartalet. Og jeg hadde en sabbatskolelekseheftet hjemme fra 1957 eller 1958, og vet du noe? Alle kapitlene i Johannes og Bang er beskrevet, sånn med kommentarer, litt tynne kommentarer, men det er ett kapittel som ikke er kommentert på i det hele tatt. Man skulle tro det var en trykkfeil. Et kapittel mangler, og det er kapittel 13. Kapittel 13. Merkelig. Ingen kan svare på det. Altså her, dette er jo high style conspiracies vi snakker om her. Men jeg synes jo det blir dokumentert da. Så det er alle, enhver av dere kan gå gjennom og etterprøve disse tingene som jeg presenterer her. Så kommer altså en annen som heter Williams, og så kommer vi jo, jeg må bare hoppe fremover, fordi at når vi kommer etter 1957, så er det en helt annen tone, en helt annen tone blant våre forfattere. Og vet du hva som har blitt Babylon da, hvordan man definerer Babylon da? Og det starter med Questions on Doctrine. Den nye definisjonen på Babylon, den er følgende. Jo, Babylon er de menighetene som ikke tror at Jesus ble født av en jomfru, som ikke tror på skapelsen, som ikke tror på rettferdiggjørelse ved tro, som ikke tror på oppstandelsen, og som ikke tror på at Bibelen er Guds ord. Det er Babylon. Så med andre ord så er Babylon blitt liberal kristendom. Altså, de kristne kirkesamfunn som ikke vil akseptere åpenbare sannheter i Bibelen, de er Babylon. Ja, men vi er jo enige at de er Babylon. Men ikke noe mer enn det er Babylon. Så med andre ord, det kan godt være en menighet som holder fast på søndagen, som tror på sjelens udødelighet, som er veldig ivrig og sier vi tror på Bibelen. Ja, men per definisjon så er ikke det lenger Babylon. Det er den impacten, det er det resultatet Questions of Doctrine har gjort. Og derfor, hvis vi skal være tro til vår historie, tro til vår budskap, så må vi ta et oppgjør med det. Vi må finne ut av hva Babylon betyr. Og så må det være i harmoni med profetiens ånd, og så må det være i harmoni med Bibelen selvfølgelig, og så må det være i harmoni med
vårt budskap. Og derfor vil jeg avslutte nå med å lese de siste versene i Åpenbaringen, kapittel 18. Og her vil forklaringen komme fort, for det er viktig å vite hva Babylon er for noe. Og hvis ikke vi vet og ikke vi gjør de riktige tingene, så vil mennesker gå fortapt. Mennesker vil bli dekket av de 7 siste plager hvis ikke vi kaller mennesker ut fra Babylon. Det er veldig alvorlig. Mennesker som er sanne i sin tro, men er i et system som ikke er tro mot Guds ord, de er fortsatt sanne i Guds øyne, men Gud vil ha dem vekk fra den troen. For den troen ødelegger, eller det systemet ødelegger for deres vekst i Kristus. Så derfor er det maktpåliggende for Jesus å kalle mennesker ut av Babylon i dag. Så i Åpenbaringen, kapittel 18, så står det normalt så er dette her ord som vi veldig sjelden snakker om, selv om de er berømte. Vi kjenner dem. Ja, så her står det i kapittel 18. Vers 1, 2, 3 og 4. Deretter så jeg en annen engel stige ned fra himmelen. Han hadde stor makt, og jorden ble opplyst av hans herlighet. Og her har vi altså litteratur, forkynnelse, TV, radio, all verdens måter å fremme budskapet på. Jorden har blitt opplyst av Herrens herlighet. Kristus og hans rettferdighet har blitt opphøyet. Rettferdiggjørelse ved tro er på plass, det er balanse i presentasjonen, og balansen har utviklet seg hele veien. Du vet, Luther var ikke særlig balansert. Han trengte noen å balansere han opp. Gud sendte Melanchthon og andre, så kom Calvin, som gjorde spesielt ettertrykk på lydighet mot Guds lov, og så kom baptistene, men så kommer Wesley, og det var Wesley som pusset på Luther. Wesley fikk Luther i balanse på en måte. Og så kommer Ellen White etter Wesley, og så begynner Ellen White å pusse litt på Wesley, for det var noen ikke sømmene, hang ikke helt sammen overalt. Så nå har vi den balansen mellom lov og nåde, mellom tro og gjerninger. Denne balansen vi finner i det aller helligste, hvor du har nådestolen, du har disse to englene, skytsenglene eller nådesenglene, over loven, altså nåden over loven. Vi har den fullkomne balansen i rettferdiggjørelse ved tro i helligdommen, i det aller helligste. Og Gud viste milleritten og adventfolket dette, at inn i det aller helligste så skjer det noe. Og det er viktig for å forstå rettferdiggjørelse ved tro. Så jorden ble opplyst av hans herlighet, en engel som stiger ned fra himmelen. Han ropte med sterk røst og sa: Falt er Babylon den store. Dette er det siste fallet. Babylon har gradvis falt nå, og det er mer korrupsjon vi kan forvente i årene fremover. Han ropte med sterk røst og sa: Falt er Babylon den store. Den er blitt et tilholdssted for onde ånder, et fengsel for hver uren ånd og et fengsel for hver uren og hatet fugl. Kan du se hvem som egentlig hører hjemme i Babylon? Det er disse stygge vesenene, uren ånder, fengsel for hver uren og hatet fugl. Det betyr demonene har inntatt Babylon. Derfor i Babylon vil det være spiritisme. Derfor i Babylon vil man søke etter å få kontakt med de døde. For i Babylon så trives demonverdenen. Og derfor å være i Babylon er livsfarlig. Vi er under demonisk innflytelse i Babylon, fordi det er så i strid med Guds ord. Hele Babylon-konseptet er så i strid med Guds ord. I dag, hvor mange ganger hører du når dere snakker om religion? Ja, hva sier Bibelen? Når vi snakker om alle disse her sensitive tingene for kirken i dag, skal kirken tillate det? Hvor mange sier, hva sier Guds ord? Du hører det nesten aldri. Du hører nesten aldri et vers lest opp i en sånn kristelig debatt på TV. Alt er bare humanistiske ideer.
og modernistisk kultur som går ut på at, ja, men hva tenker vi i 2017? La oss fortsette å tenke 2017. La oss glemme at det er noe som heter Bibelen og en Bibels tradisjon vi skal forholde oss til. Det er den type verden vi lever. Og nå har vi kommet til punktet at demonene har inntatt Babylon. Og vi vil se mer og mer spiritistiske manifesteringer i kristenheten i dag. Allerede i den katolske kirke så har de operert i mer enn 1000 år med disse spiritistiske seansene. I dag så kan du kontakte helgener og Maria og all verdens personer som er døde. Som er døde. Det er semispiritisme å kontakte helgener og den slags. Og protestantismen er under sterk innflytelse fra katolisismen disse dager. Det er bare et tidsspørsmål før spiritismen sprer om seg i den protestantiske verden. Jeg fikk et skriv i posten min for noen år siden av en karismatisk lokalmenighet i den byen jeg bodde. Og i det brevet, i den der lille avisen, så sto det: vi får titt og ofte kontakt med våre avdøde slektninger, står det. Rett ut. Det er flere karismatiske menigheter som tror at spiritisme er noe bibelsk. Vi lever i de siste dager av verdenshistorien. Og Guds ord har åpenbart disse tingene. Det står videre her i vers 3. For av hennes, altså av Babylons, horelivs vredes vin har alle folket drukket. Det er en universell religion, dette. Du vet, adventismen jobber i flest land i denne verden, alle religioner og kirkesamfunn, med unntak av ett kirkesamfunn. Og det er den romersk-katolske kirke. Det var noen som sa en gang at det er tre ting du finner over hele verden i enhver liten landsby. Det er Coca-Cola, amerikanere og syvendedagsadventister. Men jeg tror vi må legge til den romersk-katolske kirke, for de er overalt også. Og det er ett land vi fortsatt ikke har klart å gjennomtrenge i vår evangelisme i vår. Og det er Vatikanet. Og det er jo et land. Og det er jo så interessant, for her kan den lederen her, i det øyeblikket, hvis det passer for ham å være pastor, hovedpastor for en svær kirke, så er han pastor. Og hvis det passer for anledningen å være president, så er han president. Så kan han ivare seg alle åndelige trengsler. Og som pastor, så han har altså to kapper han kan jobbe under, denne mannen. Helt unik i verdenshistorien. Verdens minste land. Verdens rikeste land. Verdens eldste institusjon. Verdens rikeste institusjon. Altså at ikke øynene kan gå opp for oss, det er 500-årsjubileum for Martin Luther. Om noen få uker. Jeg må puste ut her. Vi er ved enden nå, så bare slapp av. Det blir ikke så mye mer her. Vi tåler litt til, ja. For av hennes horelivs vredes vin har alle folk drukket. Vin i Bibelen er et bilde på lærdommer, lærepunkter, trospunkter. Hvis det er en god vin som Jesus gir oss, så er det den vinen som gir oss evig liv. Men hvis det er den vinen som Satan serverer oss, så er det Babylons vin. Og den vinen betyr falske doktriner. Og disse falske doktrinene, de vil lede menneskeheten vekk fra frelsen. Og hvis du er modig på Guds side, så vil jo du si fra om dette. Det er jo de feige som gjemmer seg bak og ikke sier noe. For det er jo det å bli upopulær i dag. Tenk hvis ikke de vil like meg mer. Ja. For av hennes horelivs vredes vin har alle folk drukket. Sjelens udødelighet og søndagshelligholdelse. Kongene på jorden har drevet hor med henne. Og kjøpmennene på jorden har blitt rik av hennes overdådige velevne. Bare for 3 uker siden, så var alle lederne i Europa, alle presidentene, statsministerne i Europa, de var inne på audiens hos paven i Vatikanet. Og de satt der så lydige. Og han formante dem. Helt unikt. Og dette er altså kirkesamfunn. Dette er en kirke som sier det er den sanne kirke. Og paven er den spesielt utvalgte fra Gud til å være Jesu representant, Kristi vikar. Når skal verden våkne opp? Nå er tredje mannen i systemet forresten på vei til Australia, visst nok. Og han skal tuktes litt. Den ene skandalen etter den andre, man kunne vel nesten si, det er jo så mange gode katolikker, jeg får nesten tår i øynene av det, for de er så gode, de er så snille, de er så fine, mye bedre enn mange av våre egne folk. Men jeg har nesten lyst til å si at når du har
sett alle de skandalene og alt det vonde som har skjedd. Det er nesten grunnlag for bare å legge ned hele systemet. Stenge det. Fullstendig. Stenge det fullstendig. Det ville vi gjort med andre systemer som hadde forårsaket så mye ondskap. Ja. Stenge det ned. Sånn som man gjorde med nazismen. Stenge det ned. For det har forårsaket så mye lidelse, og det er så 100% ubibelsk. Og jeg er så glad for at vi lever i et religionsfrihetens land, for det er ingen som kan komme og arrestere meg for dette. Men snart så kommer vi dit hen, at noen vil komme og arrestere meg for det som jeg har sagt nå. Ikke sant? Så sånn er det. Men da er vi rømt ut på skogen da, og er i trygge, og da kommer fuglene med vann og brød, og da er vi trygge. Skal vi se, kongene på jorden har drevet hor med henne, og kjøpmennene på jorden har blitt rike av hennes overdådige velevne. Vers 4. Og jeg hørte en annen røst fra himmelen si. Og det, jeg sier ofte det er mitt favorittvers, det som kommer nå. Ja, det er mitt favoritt, for det står faktisk alt der. Og jeg hørte en annen røst fra himmelen si, kom ut fra henne, mitt folk! Er det ikke vidunderlig? Gud har sine barn i de forskjellige menighetene. Det er bare et bittelite mindretall som er i syvende dags adventistmenigheten. Gud vil samle sitt folk nå. Det vil bli to grupper, Babylon, den kjempestore åndelige Babylon, og åndelige Jerusalem, den lille. Og da blir det sånn som Ellen White sa, at de kommer til å gjøre narr av oss fordi vi er så få. Og hun skriver et annet sted at i dag så vet ikke verden hvem vi er, men slik vil det ikke vedvare å være, for en dag vil alle kjenne til oss. Og hun skriver også et annet sted at hele verden vil bli egget til fiendskap mot syvende dagsadventistene. Har du lest det? Ja. Så Jesus kommer snart igjen, det vil si det som jeg har sagt nå, det kommer til å skje imellom dette øyeblikket og det øyeblikket Jesus kommer igjen. Så det kommer til å skje fortere enn at Jesus kommer igjen. Og Jesus kommer snart igjen. Så det er veldig mange interessante ting på gang. Og jeg hørte en annen røst fra himmelen si, kom ut fra henne, mitt folk. Det står ikke her at, ja, de som er kirkefremmede, de som ikke går i noen kirke, de må komme ut og slå seg sammen med Guds folk. Det er ikke det det står. Det står, kom ut fra henne, kom ut fra denne babylonske organisasjonen. Og så gjelder det å definere denne babylonske organisasjonen på riktig måte. Da har vi den riktige adventismen. Kom ut fra henne, mitt folk. Og det må være kjærlighet i stemmen når vi snakker om disse tingene. For Guds folk er der, og Gud elsker sitt folk. For at dere ikke skal ha del i hennes synder, og for at dere ikke skal få del i hennes plager. Så hvorfor skal mennesker kalles ut fra Babylon? Jo, for at ikke de skal bli rammet av de syv siste plager. For de syv siste plager kommer til å falle på alle steder i denne verden som er i opprør mot Gud. Så hvis menigheten holder fast på søndagshelligholdelse og sjelens udødelighet, så vil den menigheten være i et aktivt opprør mot Gud. Og derfor vil den menigheten fortjene de syv siste plager. Og de syv siste plager vil falle på. Gud spør ikke hvem er det som er en kristen kirke? Hvem er det som er i en muslimsk menighet her? Nei, Gud spør, hvem er det som er i opprør mot mitt ord? Hvem er det som er i harmoni med mitt ord? Det kommer til å være den siste testen. Og da hjelper det ikke om vi har et stort smil, og om vi er snille med de gamle, og lever sånn noen perfekte liv. Hvis vi vedvarer med å holde søndag som hviledag, og tro på at Gud er en tyrann som sender ufrelste til et evig pinested. Ja, men Gud kan ikke ta denne type tro til himmelen. Men selvfølgelig, Gud vil ikke la noen gå fortapt på grunn av uvitenhet. Og i dag så er det mange som holder søndag som helligdag, og de kommer til å bli frelst. Hvis de døde i neste øyeblikk, så vil de fortsatt bli frelst. Selv om de holder søndag som hviledag, vet du hvorfor? Der hvor ikke der er noen lov, der er det heller ingen fordømmelse. Det er fordi at ingen syvende dags adventister har vært og banket på døra deres. Det er derfor de aldri fått noen litteratur. De vet ikke hva som er sant på dette punktet. De følger bare det lille lyset de har. Men en dag så vil de bli opplyst. Og da vil englene stå der og rapportere om responsen. Om de elsker Guds ord så høyt. At de er villige til å dø vekk fra alt annet i denne verden. Så derfor,
La oss sørge for at vi kommer oss ut av vår laodikeiske tilstand, og la oss sørge for å kalle de som er i en babylonsk tilstand ut av denne tilstanden. Opplyse om hva Guds ord sier til oss. Og det er det som kommer til å være vår agenda i fremtiden, enten vi liker det eller ikke. Og vi kommer ikke til å bli populære, det kan jeg love dere. Men det viktigste er at vi er populære hos Gud. Det er det aller viktigste. Så må Gud hjelpe oss alle sammen, skal vi be. Kjære gode Gud i himmelen, i Jesu Kristi dyrebare navn, så takker jeg deg for din store kjærlighet. Det er din store kjærlighet som står bak dette siste nådens budskap, med de tre engels budskap. Du elsker de du har skapt, og du ønsker at alle skal bli frelst, men du vil ikke ha dette opprøret mot kjærligheten, det vil du ikke ha opp igjen i det uendelige. Et sted må grensen gå, et sted må sluttstreken settes, et sted må en ny begynnelse starte fra. Hjelp oss, gode Gud, at vi kan forstå disse tingene. La din sønns kjærlighet få bli overøst i våre hjerter gjennom den hellige ånd. Vi takker og vi priser deg, og velsign møtene videre. I Jesu navn. Amen.